Hallo, velkommen tilbake til en ny episode med Replay. Dette er Daniel Langeplace. Og dette er Håvard. Husk å sjekke ut YouTube-kanalene våre. Det er her. De blir plassert her, så det går fint. Velkommen til episode 4 av Replay. Som sagt, i dag har vi blant annet dette. I dag skal vi blant annet snakke om det prominente indie-spillet Unravel. Mm-hmm. Ja, Daniel, vi har sett litt gameplay av det. Vi ser på gameplay av alt. Vi har sett gameplay fra det, og det virker veldig bra. Det jeg har lyst til å si om Unravel, for det første så er vi litt usikre på om det er Unravel eller Unravel, ja. Men det går bra, fordi dere er glad i oss for det. Så vil jeg si at det her ser bra ut. Det er satt i nasjonaldramatiske Sverige med bra, kule scener. Og det her er det Limbo gjorde for mørke scener, skal Unravel gjøre for lyse scener. Det er nyskapende. Du er et garnnøste som hele tiden må på en måte fylle opp deg selv. Rett og slett et garnnøste, og dette minner oss helt ærlig veldig om Little Big Planet type. Ja. For det er så kult, fordi rundt om hele alle de verdenene du på en måte er i, så er det spikere som stikker ut. Så skal man hukke garnnøstet sitt rundt disse spikerne, og på en måte klatre oppover og nedover og frem og tilbake. Da. Ja. Så skal man prøve å få forskjellige ting opp. Du må bruke elementer som du kommer over for å komme over til nye plasser. Ja. Så for eksempel i dette gameplay som dere ser nå, så ser du at han bruker det fantastiske ballastgreiene, flytetingen, til å komme seg over. Tenk, så et sykt lettest det hadde vært i det spillet her om siste bossen er en katt. Wow. Så du er et gardeste. Ja. Da, det bør jo være det. Da når du klimaks ganske fort. Det bør være det, altså. Det er så bra. Alt av fysikkbaserte ting, det er simulasjon. Og animasjon. Det er mest simulasjon. Og det er egen vannfysikk. Ja. Så det er veldig interessant å se hvilken retning spillet tar ting i, basically. Unravel har utgivelsesdato ikke fastsatt, men i 2016 en eller annen gang. Men det er svensk utviklet i hvert fall. Det publiseres av EA, og spillet får en pris på 600 kroner. Ja, spillet kommer til å være tilgjengelig bare på PlayStation, så det er en PlayStation-eksklusiv. Så hvis du ikke har skaffet deg en konsol til nå, så er kanskje dette en veldig god grunn til å skaffe deg en. Kanskje på tide. Jeg har spilt mye fotballspill i min barndom. Jeg spiller ikke så mye fotballspill nå lenger, men jeg har gått stort sett i FIFA og Football Manager og PES. Det er liksom de spillene jeg har fått. Jeg husker FIFA 95 til Nintendo 64. Da jeg var ung, mine damer og herrer. Så gjorde vi det. Og det som er det kule nå er at Dino Dini, som er kjent spillutvikler fra før min tid, da jeg var liten og ikke født, skal lansere et nytt fotballspill fra ovenfra, sånn tredimensionelt. Og det ser jo, altså, hans gamle spill er jo veldig berømt for å være... Han blant annet revolusjonerte ballfysikken. Revolusjonerte ballfysikken. Hans spill er på en måte kjent for å være liksom revolusjonerende for fotballspill, da. Ja. Og jeg tror han har, sånn jeg forstår det, så har han sett seg lei av på en måte FIFA og PES, og på en måte de samme spillene som gis ut gang på gang på gang på gang, og det er aldri noen forskjell. Han ser at det mangler noe, for å si det mildt. Ja, så han velger nå å lansere et nytt, kalt Dino Denis Kickoff Revival, og om det på en måte blir bra, er jo egentlig gjenstår bare å se, for disse spillene har ikke vært lansert. Kickoff var jo lansert på 90-tallet, og det samme var Goal, og det er alle spillene han har laget, egentlig, pluss et par til, Football Manager også. Det er vanskelig for oss, for det er ikke kommet noe gameplay eller noen ting, han har bare lagt ut en vlogg hvor han forteller om det, så det er vanskelig for oss å komme med noen direkte informasjon om det, men vi synes jo det var en spennende nyhet, da. Ja. Og morsomt å se om det her i det hele tatt klarer å på en måte ta opp kampen med FIFA. Kanskje vi endelig får kontroll på ballene våre igjen. Er det noen av dere som liker skrekkspill? Er det noen av dere som liker stemningsfullt awesome spill? Dere vet, fredag 13. Hvis dere er fan av skrekkfilmer, så har dere fått med dere fredag 13-serien. Det kommer nemlig et spill basert på hele det liksom, universet rundt Jason og alt det greiene her. Det vil si det kommer enda et spill. Det kommer enda et spill, fordi de to andre spillene kom på tidlig 80-tallet. Du må helt tilbake der for å finne siste eksemplaret av forrige spill. Du finner ikke det første, tydeligvis. Nei, for det vet ikke. Det forsvant i posten. Det forsvant i posten. Men uansett, det kommer et nytt fredag 13-spill. Og det som er så spesielt med dette spillet, er at det blir litt sånn type Dead Realm-inspirert. Blir litt sånn flerspiller. Ja,
Det en person som kan være Jason Voorhees selv. Og så det 7 andre deltagere som skal løpe livredde rundt som hodeløse kyllinger og prøve å unngå at Jason dreper dem. Og prøve å drepe han før de dreper. Ja. For han dreper dem. I tillegg til at liksom, det her nå et sånn type spill, så beskriver også utviklerne at det skal være, du skal kunne drepe folk på like mange kreative og morbide måter som man faktisk gjør i filmene selv. Spillet for øvrig en delvis open world, så du kan basically bevege deg fritt rundt innenfor et gitt område ja. Som satt av utvikleren. Og det gitte området faktisk Crystal Lake Campen selv. Ja. Spillet satt til å komme i oktober neste år, hvis, og det et hvis, hele greia et Kickstarter-prosjekt, og hvis det, hvis det blir fundet til ja. $700,000, så kommer det. Så vi anbefaler, jeg skal selv gjøre det, gå inn og funde prosjektet. Du må faktisk funde med $75 eller mer for i det hele tatt få tilgang på spillet. Sånn det ser ut nå, ut fra traileren, så var jeg sånn, hvem som gidder å funde $75 for å få et spill de kanskje ikke får. Men etter jeg har sett en trailer nå, så jeg veldig positiv til å gjøre det. Jeg skal absolutt gjøre det når jeg får lønn. Det har cirka 400,000 akkurat nå i skrivende stund, holdt om å si. Ja, 440,000. Ja. Det hadde, da vi leste saken og saken ble publisert, så hadde det $298,000. Nå har det 400 et eller annet. Og $40,000. Ja. Det 5 dager siden vi leste det. Dette mandag, så vi ser hvordan det blir på fredag. Ja, det som også veldig spesielt med spillet her, at det bruker faktisk Unreal Engine 4, så det kommer til å se kjempepent ut. Det blir superpent. Det blir nice. Vi skal spille sammen. Ja. Yeah. Og du skal se det på vår YouTube-kanal. Halla. How you doing? How you doing? Det ikke så lenge siden Nintendo lanserte sin konsol Wii U. Nå allerede, 3 år etterpå, så ryktes det at det har kommet en ny, eller skal komme en ny konsol til neste år. Konseptideen heter Nintendo NX. Vi regner med det står for Next Gen. Og dette her et svar fra Nintendo, som ifølge nettstedet Kotaku har sendt sine konseptideer til utviklerne for å begynne å lage konsol. Det ryktes at maskinen kommer til å ha mye mer kraft enn tidligere generasjoner som et svar på Wii U, fordi mange mente at den var for svak. Jeg mener at de har klart å utvikle et par fantastiske gode spill til Wii U, men det litt sånn skuffende å se når PlayStation 4 og Xbox One har så mye mer kraft å by på at de ikke klarer å leve opp til. Ja, jeg jo på en måte litt uenig der da, fordi du kan jo sammenligne med at altså, Wii U har den kraften de har, men hvis du har en 3DS så kan du spille på lang avstand, mens Xbox og PlayStation har den kraften de har, hvor du ikke kan spille noe annet enn at du må ha med deg konsolen andre steder. Ja. Så det på en måte, det en altså, forskjell. De tar alltid å liksom komme med noe nytt og intuitivt. Ja. Ikke sant? Og det det Nintendo hele tiden satser på. De må komme med noe nytt hele tiden. De oppfant kontrolleren. De introduserte Wii U, som var genial, med en touchpad. Sony bruker jo nå, har jo nå begynt å bruke mobiltelefonene sine til samme oppgave. Så de utvikler alltid noe nytt, og det spørs hva de kommer med neste gang. Så jeg føler litt at det Daniel prøver å si, som jeg klarer faktisk å sette ord på akkurat nå, og jeg la en rar grunn, at Nintendo Apple for mobilenheter. Det er alltid nye, kommer alltid med nye ting, sånne ting da. Så det det nærmeste sammenligningspunktet vi kan komme på der. Men Apple har jo tatt mange av sine ideer. Hysj! Helt til slutt, siden vi da hadde gameplay fra Rocket League, så ønsker vi da å nevne at vi i Gamer.no hadde en turnering for ikke så lenge siden, kalt Comfy Balls. Og der var det jo da Sniper Carry som trumfa igjennom. Vi gratulerer dem med førsteplassen. Congratulations! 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 Og i tillegg til at vi nevner dette, så vil vi også bare trekke frem at det kommer en DeLorean til Rocket League. Ja, det veldig kult. Tusen hjertelig takk for at du har sett på enda en episode av Replay. Jeg Daniel, med meg har jeg Alacho, eller Håvard. Yeah. Husk å sjekke ut YouTube-kanalene våre. Det står tekst her igjen, så yeah. Sjekk det gjerne ut. Abonner på begge kanaler, eller alles kanaler. Yeah. Abonner på denne, abonner på Daniel, abonner på meg. Husk å like episoden hvis du likte det. Hvis du har noe du har lyst til å si, kommenter det ned i kommentarfeltet. Vi leser alle kommentarer. Altid. Vi prøver å forbedre showet hver gang, så hvis du har en konstruktiv tilbakemelding, så det bare å skrive. Og husk, vi spiller de spillene du vil, så legg de igjen i kommentarfeltet. Ikke selve coveret, men forslagene. Ha det bra! Ha det!